Nei, det er ansatt da, som er oppe her for å passe på. Ja, sånn det. Så du ser jo, når du ser høyda der, ja. Så ser du vattnet nede på der. Ja. Over 140 du her nå, så det kommer til å være litt sikkert. Du har to kråker. Den kråken her, når du hekter inn på den, så får du den ikke av igjen før du på bakken igjen. Hekt inn på den sånn. Og den er med gjennom hele løypa. Og den her får du hekta av, men den får du ikke av. Da har du ikke hekta på prinsa her, riktig. Ok, så det det som derfor det går trekt. Kan vi gå til et trendlaste? Ja, du skriver at du rører. Kan du se hvordan? Ja.